Det vi egentlig er vitne til her, er jo et nytt kapittel i utviklingen av det moderne Norge. Jeg har fått høre at denne tomten ble kjøpt før Norge ble selvstendig stat. Så det har tatt noe tid å gjennomføre prosjektet. 13 år etter at det ble besluttet å erstatte 6 gamle sykehus med et nytt, kunne helseminister Jonas Gahr Støre tirsdag endelig legge ned grunnsteinen til det som blir Norges mest moderne sykehus. I første omgang ble grunnsteinen sendt rett til himmels. Støre understreker at sykehuset blir viktig for hele regionen, også som en fremtidsrettet arbeidsplass. Det blir jo en veldig moderne arbeidsplass. Det blir en kompetansearbeidsplass innen alt fra helsefag til en bredt spekter av fag. Så det blir en viktig arbeidsplass i dette nærområdet, i Sarpsborg kommune, men også for en region med 300 000 innbyggere. Og jeg tenker at det moderne Norge skal ha moderne sykehus. Nå får vi et helt hypermoderne her, og det kommer til å få positiv betydning for hele regionen. Og dette vil du bruke som et eksempel også andre steder? De gode erfaringene herfra, det man lærer fra bygging av sånt bygg, må vi jo ta med oss når vi bygger bygg andre steder. På samme måte som man nå tar med seg positive erfaringer fra andre bygging i denne regionen ved byggingen av dette. Administrerende direktør Just Ebbesen ved Sykehuset Østfold, hva er statusen her på byggetomta på Kalnes nå? Ja, statusen er at vi er absolutt i rute. Vi holder både framdriftsplanen og ikke minst så holder vi orden på økonomien. Så her skal sykehuset stå ferdig til avtalt tid, og vi skal levere et flott sykehus med veldig gode helsetjenester når vi åpner i 2015. Grunnsteinen som ble lagt ned, eller rettere sagt heist opp i dag, den skal få en spesiell plass her på sykehuset. Kan du fortelle hvor vi skal kunne se den i fremtiden? Ja, tanken er at det skal være synlig i vestibylen i gulvet med historiske gjenstander av ulike karakter som går helt tilbake til 1914, for eksempel da VM ble åpnet, og noen medisinske, litt gammeldags medisinsk utstyr. Det skal være et tilbakeblikk på hvordan helsevesenet har utviklet seg i Østfold de siste 100 årene. Dette blir litt annerledes? Dette blir veldig annerledes. Det er klart det er fortsatt sånn at det er de som jobber i sykehuset som er mest avgjørende for at resultatet blir bra, men bygget gir jo helt andre muligheter og helt andre kvaliteter for de som er pasienter og pårørende her.